Storbritannia! MG5, endelig en elektrisk engelsk bil som vi kan teste. Jeg har kledd på meg litt i anledning med Union Jack-sokker. Jeg har tekopp med en fersk kopp med te med dronningen på, og så har jeg tatt med meg flagg. Dette her gleder jeg meg til. Men dette er ikke noe engelsk bil, James. Ikke lagd i Kina alt sammen. Hva står her? Made in China. Så det du sier, Runa, den bilen her, den er lagd i Kina? Det har den vært veldig lenge, faktisk. Ja, da gidder ikke jeg å teste den. Det kan du få glede av. Jeg har ikke noe tro på Kina-biler. Jeg venter her borte, jeg. Vet du hva? Jeg tror denne er bedre enn da engelskmenn lagde MG. Særlig. MG5, det føles ut som en ganske enkel bil, og det er egentlig ikke noe negativt i det. Bilen er snerten og fin å kjøre. Han er jo 4,6 meter lang, men han veier bare 1562 kilo. Det gjør at selv med 115 kilowatt motor, altså 156 hester og 280 newton, så er den ganske kvikk. Han drar jo på forhjula, motoren sitter foran, ingen frunk der. Veldig komfortabel, veldig mjukt satt opp, kanskje litt i mykeste laget hvis du har mange personer i. Det har ikke vi testet, men jeg kjørte den på litt svingete veier. Da blir den litt uryddig bak, men stort sett så er det her en veldig komfortabel bil. Og ikke minst så virker den veldig solid, sammenskrudd og gjennomtenkt. MG5 er jo 4,6 meter lang, altså ganske stor i forhold til prisen sin. Og den store fordelen er jo bagasjerommet. 479 liter. Og sjekk hva vi har fått plass til under hattehylla her. Nesten hele koffertsettet vårt. Hele 370 liter kofferter til sammen. Den bilen her, den har jo dobbelt bagasjeromsgulv. Nå er den på det nederste trinnet. Så har du faktisk et lite nivå til under her, med litt dekkreparasjonssett og sånne ting. Men hvis du tar ut hattehyllet og tar ned setene, som er 60-40 delt, så får du faktisk hele 1767 liter opp til taket. Rimelig imponerende for en sånn bil. Som du ser så får du dessverre ikke helt flatt gulv her, men så skal vi sjekke bakseteplassen. Når vi først står ute da, det er to Isofix, ingen foran, har et lite armlene. Ellers så er jo det setet her innstilt til meg nå. Jeg er 1,89 høy og liker å sitte lavt. Det er nesten ikke plass til føttene under, men har faktisk plass frem til seteryggen. Dette er en sånn mjuk stopping også, så det gjør egentlig ikke noe om du er litt høyere. Har bra takhøyde her også. Ikke lårstøtte whatsoever, ellers er det ingen fasiliteter her, bortsett fra du kan legge fra deg litt søppel der, og så har du USB og USB-C. Som du ser så er det flatt gulv, sånn at det er egentlig helt ok å sitte som en midtpassasjer her også, selv om man har enda dårligere plass til føttene da. Teststolen våre får også god plass her sånn. Faktisk litt avstand her sånn, og en fremovervendt får også veldig god plass. Jeg har ikke med målebånd i dag, men det er mulig å sitte en tredje person mellom de to setene, så dette er egentlig veldig bra. En annen ting som er fordel med lav vekt og forholdsvis små hjul, for den her har jo 17-tommere, det er at du får en OK rekkevidde også, hvis du har vært litt flink, og det har de her vært. MG-en har jo 61,1 kWh batteri netto, tror det er 67,9 brutto. De snakker om at de har tatt ut 90% der til bruk. Det skal gi opp til 400 km rekkevidde til den billige versjonen med 16-tommere. Siden den her har 17, så har den 380 km. Men på vår faste 15 mil lange testrunde, så var vi helt nede i 13,6, tror jeg.
kilowattimer per 100 kilometer. Det gir faktisk en rekkevidde på 45 mil. MG5 starter på 325 000 kroner. Det er jo ikke veldig mye. Vi sitter i toppmodellen her, som koster 340 000 kroner. Da får du faktisk fireveis justerbart ratt. Du får elektrisk førerstol, seksveis. Ellers, veldig enkel midtkonsol. Her har du 3 kjøremodus, Eco, Normal og Sport, og så har du 3 regenereringer. Koppholdere, et lite rom her sånn. Og så har du et litt større rom her nede med USB og vanlig sigarettenneruttak. Ellers så er skjermen, den er bare på 10,25 tommer, men veldig lett faktisk å betjene, og faktisk ganske bra respons også. Så skulle jeg gjerne ønske at symboler var mye større i den bilen her. Du har også en 7-tommer her sånn, som viser nødvendig informasjon, og har faktisk ganske god kjørecomputer også. Det betjener du jo med vanlige knapper på rattet. Det er vi veldig glad i egentlig. Faktisk også veldig mange biler som ikke har knapper for justering av speiler lenger. Det har den bilen her. Veldig enkel bil. Ellers, bortsett fra fluer og sånn, så er det jo egentlig litt kult materialvalg her. Jeg kjenner at det ikke er sånn dyrt, men ser bra ut for øyet. Mye hardplast, men annet er ikke å vente i den prisen her. Den er jo ikke den raskeste ved lynladeren. MG sier opp til 92%. Sannheten var ikke langt unna. 89-90 lå vi og vaka på ganske lenge. Vi startet på 3%, og det holdt den seg sånn cirka de 20 første. Deretter lader det ganske drastisk, og når du har ladet 80%, så bør du ta den ut. For vi brukte 14 minutter fra 80 til 90%. Men opp dit så brukte vi jo bare 25, så det er helt innenfor egentlig. Særlig med tanke på at han går ganske langt på kilowatten. Nå er jeg spent på å høre om hvordan kinesere har ødelagt engelsk bilmerke. Ja, nei, ja, det kan du si. Det ser jo kanskje ikke sånn veldig moderne ut. Kanskje ganske gammeldags. Og så skulle man tro han hadde kjempehøy bakkeklaring, men faktum er at batteriet henger under, så det har bare 11,5 cm bakkeklaring. Men mens de gamle MG-ene fra England så bra ut, så kjørte de jo ræva. Og ikke fort gikk dem heller. Den her, det er jo en billig bil, men det er liksom 0-100 på 8,3 og 185 km i timen. Og han veier jo nesten ikke noe, så den er jo faktisk gøyal å kjøre, den bilen her. Yes. Så heldigvis så er det ikke engelskmennene som lager MG lenger. Altså MG er faktisk noe som man fortsatt vil ha, da. Det kan du bedømme selv. Sett deg inn og kjør da, så blir jeg med.